skal vi se. Du må ha på deg godt med klær når du skal ut og leke. Bestemor blir sint hvis vi ikke kler ordentlig på deg. Strekk frem hendene. Jo, du må ha på lue også, ellers blir du forkjølet. Det er ikke bra å fryse på ørene, vet du. Nei, du må ikke kaste den på gulvet. Hvordan er det bestemor pleier å kle deg? Får du ikke på henne luen? Forteller den noe spennende, vel, så går det lettere. Ja. En liten mus satt på en sten. Nei, du må ha på deg lua. Ja vel, jeg kunne naturligvis fortelle deg noe mer spennende enn det. Jeg kunne fortelle om da jeg var en ung gutt. Det var under krigen, og vi hadde akkurat flyttet ut på landet. Det var mens den tyske krigsmaskinen rullet over jorden vår. Men det merket ikke jeg så mye til. Jeg drømte om å bli motstandsmann og motta kongens fortjenestemedalje i gull. Mor satt og leste dikt hele dagen og gråt stille, og jeg forstod jo aldri hvorfor. Det var far som hadde skrevet de diktene. Han var en følsom poet, noe tyskerne absolutt ikke likte. Han og mor flyktet. De slapp alt de hadde i hendene og la på sprang. De rakk ikke å ta med seg noen ting. Ikke engang meg. Da var det at tante Ella dukket opp. Tante Ella var enke etter en misjonær som tjenestegjorde Kongo. Og der falt han i en elv og ble aldri funnet igjen. Og det var derfor det passet så godt at jeg flyttet inn hos tante Ella. Og nå skal du ut og leke. Jeg kom til Oslo. I Oslo var senteret for den tyske krigsmaskinen, og i mørket hørte jeg unge menn som lo og ropte på et språk jeg ikke forstod noen ting av. Og i Oslo, tenkte jeg, var det sikkert store muligheter for å komme i kontakt med motstandsbevegelsen. Og sikkert og visst, jeg fant motstandsbevegelsen. De hadde gjemt seg bak skolen. Og de hadde en revolver, stor som en artillerikanon. Den revolveren gikk på rundgang, og vi hadde den med hjem en dag hver, gjemt på innsiden av buksebenet. Og det beste av alt var at tante Ella ikke visste noen ting, trodde jeg. Jeg trodde ikke at tante Ella kjente til den pistolen, men det gjorde hun. Hun syntes det var nok død og tragedier i familien vår som det var. Og med det endte mitt første forsøk på å bli motstandsmann. Sånn gikk det. Og nå skal du ut og leke. En ny plan ble lagt. Vår lille motstandsbevegelse skulle ta seg over til England og slutte seg til den store motstandsbevegelsen der. Vi pakket alt det nødvendige for å kjempe i krigen. Vi fortalte våre foreldre at vi skulle på fisketur tidlig neste morgen. Det vil si, jeg fortalte det til tante Ella. Vi overnattet hos Paul, og Paul fikk ikke sove.